behovet for å få en sånn type løsning, det er å kunne prosesseffektivisere, få høyere kvalitet på styringsinformasjon, bedre kvalitet på analyser og få et større potensial for prediksjon. I stedet for å sitte og produsere masse input, produsere data selv, så er det nå meningen at vi skal gå over til å bruke de dataene vi allerede har. Basert på Forsvarets behov så Deloitte en mulighet for å utvikle en prototype i verktøy Microsoft Power BI. Dette var noe som Forsvaret hadde prøvd på for mange år siden, men den gangen var ikke teknologien moden nok til å løse denne utfordringen. I Deloitte Consulting utfordret vi 3 av våre summer interns til å utvikle denne løsningen. De gjennomførte prosjektet på 6 uker med agil prosjektmetodikk. Vi ønsket å kjøre summer internship-prosjektet med Deloitte, fordi det timet bra i tid, da vi allerede holder på med å implementere løsninger som skal gi bedre nøkkeltallsinformasjon for Forsvaret. Vi har jo fått jobbe på et ekte prosjekt, så det har jo vært veldig gøy å se hele prosessen og hvordan man går fra start til sluttleveranse da, og ikke bare komme inn på et prosjekt underveis. Jeg tror det har vært veldig lærerikt for min del. Ja, det har jo vært helt annerledes enn hvordan vi jobber på skolen. Der er det jo, du får et prosjekt og en oppgave, og så får du beskjed om hva du skal gjøre. Det har vært veldig gøy å jobbe sammen, og vi har lært mye, blitt kjent på utrolig mange, og vi kjenner med Deloitte og skjønner litt mer hva de driver med. Ja. Jeg har hatt 7 veldig bra uker egentlig. Det føles ikke som at jeg har hatt en slitsom sommerjobb. Det føles som at det er en fin sommer. Ja. Resultatet av dette prosjektet har blitt veldig bra. Studentene som har jobbet med dette har på imponerende vis blitt introdusert til noe som er relativt komplekst og lagd en løsning som er riktig logisk i forhold til det vi har behov for.